Jeg elsker å stå på snowboard. Ingenting som mer tilfredsstillende enn det å gli nedover en nypreppet løype og bare kjenne brettet bryte gjennom den kompakte, men allikevel mjuke snøen. Og det er ingenting som mer spennende enn det å komme til en helt ny... Ok, nok romantisering av nypreppet løyper. Det som er greia er at skibussen.no og Trysil har rigget opp busser som kjører fra Oslo, Kongsvinger og Lillehammer hver helg og i skiferiene. Det beste er at heiskort og buss tur retur bare koster 550 kroner hvis du bestiller på forhånd. Og busstur uten heiskort, det koster bare 300 kroner. Lørdag 16. januar kommer jeg til å ta med meg Truls, Stina Blagg og Sondre Paps på bussen som gjeng fra Oslo bussterminal klokka 07.00. Det blir meetup med Stina Blagg og de andre nederst i Blåparken ved turistsenteret klokka 14.30, så er det bare å møte opp der hvis du har lyst til å møte en av dem. Så om du er gira på en kjempekul dag i bakken, så er det bare å gå inn på skibussen.no, bestille billett. Jeg lover at det blir gøy, og jeg gleder meg til å se deg der.